turen skal vi tilbake igjen også. Det er faktisk verst. Det skal vi. Skal vi gå med en Da skal vi. til PC? Nei. Ja, oppe i Trillbordet. Jeg skal fortelle at det blir tungt. I denne episoden av han Singer og Danny spesial skal vi nå gå med Arnsen til. Vi skal sprenge bort til Arnsens hus. Og så skal vi Nei, så skal vi ta PC-en. Skal vi ta PC-en med opp i Trillbordet. Så skal vi sprenge hele veien tilbake til meg. Ja, pris på dere får nå bare nyte videoklippet av Singer filmet. Good luck. Ja. Jo. Her står vi nå. Og ja, nå har vi gått fra meg til han Arnfinn der borte med Trillborg. I slitsom Trillborg. Så skulle vi ta PC fra Arnfinn oppi Trillborg. Skulle vi gå fra han Arnfinn med Trillborgen og hjem til meg. Det var ideen til Arnfinn. Det var sånn han foreslo at vi skulle gjøre det. For å frakte PC-en fra han til meg. Og så nå fikk vi nettopp vite at vi blir hentet av faren min, som sagt, heldigvis. Og så, ja, jeg vet ikke hva jeg skal si, det var en slit både for meg, han Arnfinn, og han Singer. Og jeg håper dere alle sammen likte han her, og forhåpentligvis kanskje blir litt grann også. Men, som sagt, enjoy.